Ulikheter. Her skal vi se på et eksempel på en ulikhet hentet fra makroøkonomi. Vi får oppgitt ISLM-modellen samt funksjonene her fra en tidligere video, der C og B er koeffisienter. Og disse C og B-koeffisientene oppfyller følgende tre ulikheter. Og dette skal vi bare se på som oppgitt i denne matematikkoppgaven her. Og bakgrunnen for dette her vil dere lære mer om i makroøkonomi, hvorfor de er nødt til å oppfylle disse betingelsene. Men gitt disse tre her, da skal vi bruke definisjonen av inntektsmultiplikatoren M til å vise at denne M-en er ekte større enn 1. Så la oss gjøre det. Før vi gjør den løsningen, så vil jeg vise dere, vil jeg minne dere om at den M-en her bare kan skrives på denne måten. Og det innser du ved å gange med nevneren her på begge sider, så innser du at dette og dette er helt ekvivalent. Dette er noe vi skal bruke senere i oppgaven. Så tar vi utgangspunkt i den ulikheten her, nemlig at B er mindre enn C. Så langt har vi ikke gjort noe. Men siden det står minus C der, så kanskje vi prøver å få det på den siden. Så tar vi og trekker fra minus C der nå. Og da må vi jo også gjøre det på andre siden. Hvis vi gjør det på den ene siden, så må vi gjøre det på den andre siden. Og da blir denne her lik 0. Og da får vi at minus C pluss B er mindre enn 0. Så ser vi at, ok, nå begynner vi å nærme oss den der. Men vi mangler en ener, så hvis vi legger til en ener her, så må vi også legge til en ener der. Og vi får 1 minus C pluss B er mindre enn 1. Da har vi lagt til et tall på begge sider, og det er lov. Og da ser vi at 1 minus C pluss B, det er jo ingenting annet enn 1 over N. 1 over Marius, altså 1 over M er mindre enn 1. Nå er vi nesten i mål. Vi trenger bare å gange med M. Men her er det et men. Og men er følgende. Vi vet ikke om M-en er positiv eller negativ. Så det må vi se litt nærmere på før vi eventuelt kan gange med M på begge sider av en ulikhet. Så fordi på grunn av disse to ulikhetene her, altså fordi at 0 ligger mellom, eller B ligger mellom 0 og 1, og det samme gjør C, da impliserer det at 1 minus C pluss B, at den er ekte større enn 0. Så disse to betingelsene impliserer dette. Det kan du innse ved å tenke det litt om og se litt på det. Og si at den er positiv, og dette er sammenhengen mellom M og 1 minus C pluss B, så betyr det også at M-en må være ekte større enn 0. Og da ser vi at ok, M-en er positiv, og da og bare da har vi lov å gange med M på begge sider, uten at vi trenger å gjøre snu fortegnet. Dermed. Så tar vi 1 over M er mindre enn 1, og så ganger med M der, og så ganger med M på begge sider. Nå går den mot den, og jeg får 1 er mindre enn M. Og så bare snur i det her. M er ekte større enn 1.